I've been trying to take my eyes off you. Da har jeg funnet litt det som er litt sånn mannlig og barsk område. Satt sammen en del møbler, plukket litt her og der. Og så mangler det litt farge. Jeg skal vinne denne konkurransen så sinnssykt. Ain't easy, just let go of that body. Why you gotta keep flirting like you do? I waited so patiently, but you don't seem sorry. I see a little DM trying to make some plans. Now come on, baby, later in the PM. Hvor fett er det ikke å ha den fine sykkelen sin som en del av interiøret i stuen? Eller i mancaven, eller hvor enn man får lov til å møbler den selv. Ja, altså jeg må si ganske fornøyd. Nå har jeg liksom overlatt interiørgeskjeftene hjemme til min kone, men fra nå av så tror jeg at jeg skal begynne å ta tak i dette her selv, jeg. Ikke la henne styre så fælt hvordan det blir hjemme. For dette var jo superenkelt. Ok, jeg har 5 minutter på meg til å finne den beste stylingen. Jeg håper jeg vinner. Ok, det her er mitt område. Nå må jeg finne litt styling til sofaen. Tulle har gjort ferdig sin. Nå kan du stemme på hvilken styling du synes var best, og være med i trekningen av et gavekort her på Bolia.